Jeg heter Bård Skogran. Jeg førstekonservator I Bymuseet I Bergen. Og vi driver jo ganske mange museer her I byen. Og et av dem, det ser dere bak meg her nå, det byens gamle latinskole. Der hvor Bergen katedralskole holdt til I nesten 300 år, fra midt på 1500-tallet til midt på 1800-tallet. Den 13. mars så skulle vi ha åpnet for publikum for første gang på 2 år. Og vi har laget nye utstillinger her, og vi veldig spent på å vise frem det, men nå ble det jo ikke sånn. Så nå tenkte vi skulle vise dere litt av det vi har laget. Men før vi går inn, så tenkte jeg skulle si litt om dette stedet her. Som sagt, 300 år fra 1500-tallet til 1800-tallet var dette stedet til det som nå heter Bergen katedralskole. På den tiden så kalte de helst bare Bergen skole, for det var jo bare én skole I byen på den tiden, stort sett. Huset vi ser bak oss her nå, det ble bygget etter den store bybrannen I 1702. Og jeg tror vi skal lete lenge for å finne en skolebygning I Norge som eldre enn dette her. Dette nok Norges eldste skolebygning. Vi kan gå litt nærmere her. Noe av det som gjør det spesielt gøy å jobbe med dette museet, det at det veldig mange spennende personer som har hatt tilhold her. Enten de har gått på skole her, eller vært lærere her, eller bare bodd her. Og den mest kjente, det jo Ludvig Holberg. Så vi har jo plaketten på muren her som veldig mange forbinder med dette huset. Nå det sånn at Holberg han har dessverre aldri vært inne I dette huset, fordi han var her på skolen den dagen det brant den 19. mai I 1702. Holberg han var da blant de eldste elevene, og han fikk oppleve da at nesten hele Bergen brant opp på en dag. Og det var noe av det siste han gjorde I Bergen. Det var etter dette at han ble sendt til København, og det gikk jo veldig bra. Han ble jo en stor suksess som universitetsprofessor, og vi kjenner skuespillene hans, og han ble en mektig person I dansk-norsk kultur. Og vi liker kanskje å tenke litt på det sånn som at disse folkene som befolket dette huset I årtiene etterpå, på 1700-tallet, på 1800-tallet, de var på mange måter litt sånn Holberg sine barn. De fulgte I hans fotspor. Hei igjen. Da har vi beveget oss inn I mesterleksien, som vi må kunne si at latinskolens aller helligste. Det den største salen I huset, og det var der hvor rektor var lærer for de eldste elevene. Før man fikk forlate latinskolen, så hadde man altså rektor I alle fag, så da gikk man I mesterleksien. Når vi her, så det et passende sted å snakke litt om hva slags skole dette her var. Og det første vi må si da, at dette en fryktelig gammel skoleform. Det de eldste skolene, katedralskolen de eldste skolene vi har I Norge. De har vært I drift sånn cirka siden midten av 1100-tallet. I hvert fall I Oslo, Bergen og Trondheim. De har nok vært der før det også, men akkurat når de ble ordentlige skoler, det litt vanskelig å si.
Norge skulle bli kristent, man trengte prester, man begynte å skulle utdanne prester. Etter hvert så ble dette et system som ble skoler. Og vi vet at da kardinal Breakspear var i Norge i 1152, så ble det rapportert om at det var skoledrift her i Bergen og i Trondheim og i Oslo. Dette var altså presteutdannelser. De var delt i fem trinn, sånn at man hadde en lærer per trinn, og når du kom til skolen så ble du da vurdert ut fra hvilket nivå du hadde, hvor du skulle starte. Noen begynte fra begynnelsen, andre kom kanskje inn i tredje eller fjerde eller femte nivå, det har vi ganske mange eksempler på. Hvis man gikk hele løypa, så ville det gjerne være fra 8-9 års alderen til man var 19-20, typisk, hvis man gikk hele løpet. Men dette er altså, som vi skjønner, en lang historie. I Bergen så begynte den, ikke her hvor vi er nå, men de første 400 årene faktisk, så holdt skolen til ute på Bergenhus. Den har nok ligget rett ved denne Kristkirken, som var hovedkirke i Bergen. Men da kirkene ute på Holmen ble revet tidlig på 1500-tallet, så ble etter hvert domkirken, som vi har nabobygningen vår her nå, det var Olavskirken, den ble domkirke, og skolen flyttet etter. Sånn at skolen har da altså vært her siden 1550. Sånn cirka. Nå er vi i den bygningen som ble reist etter den store bybrannen i 1702. Det var en flott seremoni her på høsten 1706, da de tok i bruk skolen. Og den var altså i bruk frem til 1840, da flyttet skolen over til der vi fortsatt finner Bergen Katedralskolen på den andre siden av domkirken. Og her i museet så liker vi å snakke litt om betydningen akkurat den perioden da skolen var her. Vi synes jo det er veldig gøy med det, og særlig dette rommet, denne mesterleksien, hvor det er så mange kjente bergensere som har vært, og vi har så mange beskrivelser av det som har skjedd her, og masse morsomme figurer og spennende folk som har vært her. Hvis man skal sånn oppsummere sånn i det store, da, hva var det som skjedde mens skolen var her, så liker vi å si det at jo, da gikk den fra å være presteskolen etter middelaldersk modell, og da Ludvig Kolberg gikk her rett før brannen, så hadde nok han en opplevelse av en skole som var ganske lik sånn som den hadde vært helt siden middelalderen. Da de siste elevene var her i dette rommet frem mot 1840, så gikk de på en skole som nok i mangt begynte å ligne på det som vi etter hvert kalte gymnas, som ble det moderne Norges videregående universitetsforberedende skole. Og hva ligger i det? Jo, for det første så tror jeg vi må være klar over at den gamle presteskolen, gamle latinskole, det var en veldig sånn autoritetsskole, hvor også kunnskap var noe som ga autoritet. Så det å ha gått på skolen ga autoritet, som du igjen kunne bruke nedover, så å si. Det dannelsesbegrepet, den synet på å ha gått på skolen, som dominerte her mot slutten, var nok mer sånn at jo, skole det er viktig, der utvikler vi oss. Og der får vi et apparat som gjør at vi kan utvikle oss videre gjennom livet. Et annet syn på dannelsen. Og så er det jo mellom disse punktene så ligger jo de to store sånn, skal vi si, intellektuelle bevegelsene, som vi gjerne kaller opplysningstiden og romantikken. Og de preget lærerne og det som blir gjort på skolen her, veldig.
Det vil si at man begynte med moderne fag som naturkunnskap og matematikk. Det var forelesninger her i geografi på 1700-tallet. Senere, litt tidlig på 1800-tallet, så får vi for eksempel romantikeren Lyder Sagen inn her som morsmålslærer. Det var første gang man begynte å behandle morsmålet, altså norskfaget, som noe med estetisk verdi. Dette hadde bare vært latinen før, men morsmålsfaget ble viktig. Altså, der hvor opplysningstiden kanskje lærte at vi skulle tenke selv og være autonome, som man pleide å si, så kan det hende at den romantiske bevegelsen la litt mer vekt på at vi skulle være oss selv. Så vi skal både tenke selv og vi skal være oss selv. Og det skjer i den tiden da de er her. Det synes vi er veldig gøy å fortelle om da, i disse rommene her. Og da er det jo veldig mange, denne store fortellingen er jo da knyttet til mange små enkeltfortellinger og enkeltpersoner. Og nå når vi åpner museet igjen, så har vi jo fått en anledning til å løfte frem noen av dem. Sånne som for eksempel rektor Boalt. Han var, det må sies, han var en Oslo-stril som gjorde det veldig bra i Bergen. Han, for mange så er han kanskje mest kjent som han som startet harmonien. Det er ikke verst. Han startet også Det Nyttige Selskap, som var en sånn forening som skulle fremme nettopp opplysningstidens ideer om nytte og det å ta i bruk det vi hadde lært på fornuftige måter og dyrke poteter og i det hele tatt utbre fornuften. Det som er litt gøy med Boalt, at han også var en sånn, etter alt å dømme, så har han vært en sånn mondén, elegant mann. Han kledde seg alltid korrekt. Ikke for pent, men heller ikke sjuskete. Han traff akkurat. Han behersket veldig mange språk. I hvert fall trodde bergenserne at han gjorde det. Jeg er ikke sikker på om de ville vært i stand til å gjenkjenne om han egentlig snakket flytende italiensk, men det trodde de han gjorde. Sånne folk. Vi har rektor Arendt som har gått her i 60 år og drevet med vitenskapen sin. Jeg nevnte Lyder Sagen. Det morsomme nå er det at vi har gjort en jobb sammen med katedralskolen, våre gode naboer, og så har vi funnet frem ganske mange bøker, originaler som var her i huset på den tiden da det var skole her. Så vi har hentet dem hjem da. Bøkene som var her, bøkene som disse folkene holdt i hendene, og vi skal vise dem nå på en skikkelig måte. Og det må jeg si at for oss museumsfolk som er opptatt av, vi liker at ting er ekte, ting er autentisk, at vi har ordentlige gjenstander, så er det med dette at vi har lånt hjem disse bøkene, det er en stor ting. Så nå tenkte jeg egentlig at vi kunne gå herfra, og så kan vi kikke litt på noen av de tingene vi har hentet frem og skal vise dere i året som kommer. Ja, som nevnt i mesterleksien så har vi nå hentet inn en hel del bøker som har vært her da det var skole her. Vi synes jo det er veldig passende at vi får bøkene tilbake til skolen, for dette er jo kjernen i hva denne institusjonen var for noe. Og det er noen ganske flotte ting vi har å vise frem her. I dette rommet så er det faktisk tre bøker som er fra midten av 1500-tallet. Vi har Kristian III's Bibel her, som er den første Bibelen på dansk.
Dette var jo en viktig ting etter reformasjonen, at folk skulle kunne lese Bibelen selv. Så det arbeidet ble satt i gang ganske raskt etter at reformasjonen ble innført i Danmark-Norge i 1536. Denne Kristian III's Bibel, det var et kjempeløft. Den ble laget i 3000 eksemplarer til slutt. Det var bare like under 100 som kom til Norge. Av de så er det 46 som fortsatt eksisterer. Det er egentlig et ganske høyt antall. Den ene av dem er faktisk skolemuseet sin egen, og den har vi her. Et litt sånn morsomt poeng med den, synes vi her, er det at da den ble laget, så var det Peder Palladius, som var ledende prest i Danmark-Norge, som ledet den kommisjonen som jobbet med det arbeidet. Han hadde en venn i Bergen, nemlig biskop Gjeble Pedersen, som hadde tatt seg av og gjort til en slags sønn, den unge, talentfulle Absalon Beyer, som vi har bildet av her. Absalon, han ble sendt til København for å studere, og da han var i København, så bodde han hos Peder Palladius. Så vi kan være ganske sikre på at Absalon, han fulgte med arbeidet med å lage den boken vi har her. Og så kom jo Absalon tilbake til Bergen, og han er jo, som sikkert mange har hørt om, så er jo han en sånn viktig person, og en som har fortalt oss masse om livet i byen her på 1500-tallet. En annen bok som er ganske morsom er denne vi har her. Den ble laget på samme tid. Den er også fra 1550. Den er trykket i Basel. Og det er altså Aristoteles sine samlede verker på gresk. Når dere kommer hit på ordentlig, så får dere se at det er et fantastisk flott trykk i den boken. Kvaliteten er fantastisk. I samtiden så vakte den boken en viss oppmerksomhet fordi de hadde laget noen nye greske typer som funket veldig bra. Så den er veldig sånn plassøkonomisk, nye typer. Det var en boktrykker i Basel som het Johannes Bebel som fikk laget den. Den kom først i to bind i 1532. Og så ble den utgitt av svigersønnen hans i 1550 i ett bind. Og sånn i Aristoteles-tradisjonen så blir den gjerne kalt Erasmus-utgaven. Og det er fordi den store humanist Erasmus av Rotterdam var i Basel på den tiden her, og han skrev et forord på latin til den boken. Han hadde ikke noe med utgivelsen å gjøre, men han skrev dette forordet, og det var jo den beste reklamen man kunne få på den tid. Det som er gøy med den boken er det at den har nå havnet i katedralskolen sin samling. Men det vi vet er det at på slutten av 1500-tallet og tidlig på 1600-tallet så vet vi at den ble eid av en mann som etter hvert skulle bli lektor i Trondheim. Og så vet vi ikke så mye om de neste 200 årene, men på slutten av 1700-tallet så er det selveste Johan Nordahl Brun, mannen som for de fleste bergensere er mest kjent som han som har skrevet Nystenten. Det var han som eide den. Men i 1804 så var det en del av katedralskolen sitt bibliotek. Der finner vi den i listene. Bak meg på veggen her har jeg Erik Pontoppidan. Han var jo en mektig mann i Danmark-Norge midt på 1700-tallet. Han var en dominerende prest rundt pietistkongen Kristian VI. Og han var også biskop i Bergen da, fra 1747 til
til 1754. Jeg tror nok det at for ganske mange generasjoner av nordmenn så ikke Pontoppidan egentlig, det ikke mannen. En Pontoppidan, det en bok. For Erik Pontoppidan, han skrev også denne Sannhet til gudfryktighet, som en katekismeforklaring som var i bruk i den norske skolen i minst 150 år. Så den nok en av de mest leste bøker i Norges historien. Så en Pontoppidan, det like gjerne en bok. Men Erik Pontoppidan, han var altså også biskop i Bergen da, midt på 1700-tallet. Og hans kanskje det viktigste han gjorde her, det var å etablere det som et seminarium Fredericianum, som da denne bygningen som vi i dag kjenner som Bergen Barneasyl, borte på asylplass, den flotte store trebygningen der. Den ble satt opp som internat for inntil 12 gutter og med undervisningsrom. Og der skulle det altså undervises i litt mer moderne fag enn de gamle fagene man hadde på katedralskolen. Det var moralfilosofi, og det var moderne språk, og det var naturvitenskaper og geografi, eller navigasjon som man underviste på den tid. Altså noe mer moderne. Da den institusjonen skulle opprettes, så ble det gitt gaver. Noen ga pengegaver, og noen fikk faktisk, ja, det ble gitt solenskriver, embeder, og ja, man fikk embeder i retur for gavene man gav, men det vi ser at det ble gitt masse flotte bøker, og en av dem den jeg har foran meg her. Det en veldig fin utgave av René Descartes samlede verker på latin. Og den ble gitt av en mann som het Matthias Albertus Haberdorff. Og i inskripsjonen som Haberdorff har skrevet inn da han ga denne her til skolen, så skrev han at dette Descartes, og husk Descartes, det mannen som sendte ut det lyset som gjendriver skolastikkens mørke, ikke sant, som gjendriver middelalderen. Og det litt morsomt, for det jo på mange måter det synet på Descartes som senere generasjoner av nordmenn har lært på Exfil og sånt, på forberedende, at med Descartes så startet den moderne tid og den moderne vitenskapelige holdning, og vi som bare stoler på vår egen fornuft. Og han en slags sånn ankerperson for det. Og det jo et tegn på hvordan man så på denne institusjonen. Dette var opplysningstiden i byen. Det som litt gøy da, når vi har denne her, og som vi også må snakke om, det at Matthias Albertus Haberdorff, han ga denne boken, og det var en veldig from og fin inskripsjon. Men alt vi ser og leser om Haberdorff tyder på at han var en skikkelig vanskelig person. Han kranglet med alle. Og han fikk altså reprimander fra kirken for å ha laget trøbbel både i skolen her og i kirken og i byen generelt. Det sies at de han ikke greide å ramme på andre måter, de trakasserte han fra talerstolen i Nykirken, der han etter hvert var prest, eller i Templum Novum, som han kaller det i inskripsjonen i boken her. Jeg synes det et ganske morsomt eksempel på dette vi stadig møter i dette museet, at det der nærheten mellom de store tingene, sånn som i dette tilfellet Descartes, som noe globalt, og så det disse menneskene som vi vet har gått, og vi har masse beretninger om, som har gått rundt i denne lille byen og kranglet og ledd og snakket sammen, og som veldig lokale da. Dette veldig lokale, og det globale går sånn veldig om en annen. En av de personene vi virkelig liker å snakke om her i museet, det rektor Arendt, eller Fredrik Christian Holberg Arendt som han het. Han var en Holberg, han var grannevø til den store Ludvig Holberg, og faktisk så
Han hadde møtt sin grandonkel da han studerte i København midt på 1700-tallet. Og da Arendt ble riktig gammel ute på 1800-tallet, så nøt han en viss sånn berømmelse for å være den siste gjenlevende som hadde kjent Holberg. Det sier jo litt om hvor stor Holberg var på den tiden. Men Arendt, da, han tilbrakte altså over 60 år som lærer i Bergen. Han kom hit i 1760. Da var han bare 26 år gammel og har en sånn et sånt kjempetalent innen matematikk og fysikk. Og han var egentlig plukket ut til å skulle være med på den store ekspedisjonen til Arabia som kongen arrangerte. Men Arendt, han fikk altså tilbud om lærerjobb i Bergen og tok det i stedet. I ettertid så var han veldig glad for det, for det var jo bare en av de seks som reiste til på denne ekspedisjonen som overlevde. Arendt var ganske sikker på at han selv ikke ville ha overlevd, for han hadde svak helse. Arendt var lærer på Seminarium Fredericianum i en 20 års tid før han ble konrektor, og så ble han rektor her i 1781, og han satt altså i stillingen helt frem til 1825. Og vi må kunne si at Arendt er nok et eksempel på at man blir sittende for lenge i jobben. Det er mye morsomme historier fra 1820-tallet om at det var temmelig tilfeldige forhold på skolen her, hvor Arendt ikke hadde kontroll verken på elever eller lærere. Men han nøt stor respekt, og vi har mange sånne beskrivelser av hvordan han var. Og det er disse beskrivelsene som gjør at vi liker å tenke at denne figuren her, som vi finner på Dreyer sitt stikk av Fisketorget fra 1820, må være rektor Arendt. Dette er jo en litt eldre person, litt krokrygget, og ikke minst med trekanthatt og hatt med frakk med sving i og allongeparykk. Og så har han denne staven som han holder, en høy stav, og dette er altså beskrivelsen av rektor Arendt. Han, på denne tiden så var Arendt kjent som den siste mannen i Bergen som gikk med trekanthatt. For det hadde man sluttet med. Moten var ikke lenger trekanthatt. Men han kledde seg sånn på 1700-tallet. Så vi liker å tenke at vi har han der. Det er veldig mye som kunne vært sagt om rektor Arendt, så det skal dere få høre om når dere kommer på besøk her. Mye av det handler om det at han ga seg aldri med denne vitenskapen sin. Altså når skoledagen var slutt, så satt rektor Arendt i studerkammeret oppe på loftet her og syslet med matematikk og fysikk og filosofi, og han skrev også lærebøker i latin, og han skrev et sånt historieverk for elevene her, og han engasjerte seg i, han skrev blant annet et svært forslag til hvordan vi kunne unngå falskmynteri. Han er en mann av mange interesser, og med en veldig stor arbeidskapasitet. Arendt bygde seg etter hvert også opp en svær boksamling. Faktisk så hadde hans private samling på 2500 bind. Og de befant seg altså inne i rektorboligen, der vi skal straks bevege oss. Da han døde så var det auksjon, og det ble laget en stor liste, sånn at vi vet hvilke bøker som var der. Det er en fantastisk samling av det som da var den moderne vitenskapen fra 1700-tallet, men også en 300-400 titler fra antikken, og han var jo en klassisist. Så det er veldig, veldig flotte greier. Den boksamlingen ble da auksjonert ut, men en god del hadde havnet tilbake i skolens eie, sånn at vi har kunnet hente noe av det hit nå. Så det kan dere også komme hit og se når dere kommer til oss.
Hei igjen. Da har vi flyttet oss ut I rektorboligen. Ut I stuene I rektorboligen. Det var jo sånn at dette huset var jo ikke bare en skole. Det var jo også bolig for rektor med familie og tjenerskap og alt som hørte til. Og det har nok vært ganske folksomt her. Det for eksempel rektor Aren, som jeg har snakket mye om nå, han hadde jo 14 barn. Det var jo var ofte barnerike familier her, og vi må se for oss et stort tjenerskap og mange som var knyttet til husstanden. Nå når dere kommer hit igjen da, så vil dere se at vi har restaurert disse rommene, og vi har latt oss inspirere litt av de vi vet var her, sånn som I den stuen jeg sitter nå. Så tenker vi litt på hvordan var det da familien Holmbo kom hit I 1826. De overtok jo hjemmet etter en familie som hadde bodd der helt siden 1781. Så det jeg kan tenke meg at familien Holmbo, de ville sikkert pusse opp litt I sin stil. Så her har vi valgt en tapet da, som sånn rundt 1830-tallet. De har sikkert pusset opp litt. Salonger jo en fin ting, og jeg håper jo virkelig at dere kommer til å hygge dere I salongene våre når vi åpner. Vi har også tenkt å invitere dere på et arrangement som vi har valgt å kalle Holbergsalongen. Vi vet jo det at Ludvig Holberg, vår skolens store sønn, han likte seg ved salonger. Salongen var jo 1700-tallets arena for diskusjon og samvær. Og vi tenker at vi skal etter hvert invitere dere på lørdagssalonger, Holbergsalonger, hvor vi inviterer folk som kan ting til foredrag, til samtaler, kanskje litt diskusjoner med dere. Og kanskje kan man få seg en kopp kaffe til, kanskje et glass vin til og med. Det gleder vi oss til å invitere dere til. Sånn som situasjonen ble nå, så må det vente. Men hvis dere følger med på nettsidene våre, på Facebook-sidene våre, så håper jeg vi snart kan invitere dere til en liten forsmak på Holbergsalongen. Så følg med, og så ses vi ved en senere anledning.